Nå fant jeg den siste noden som connecter alt sammen. Whoop. Den må jeg ha. Jeg må ha den. Selvfølgelig den sitter her. Anyways, ok. Jeg prøver å finne meg en quest, da. Så jeg får... Det skal se. Fikk en mail der. Yes. Da... Ja, man kan faktisk svømme. Det er litt kult det òg. Hei, hei. Ja, jeg burde kanskje litt grann fikse på ramme inn etter hvert. Her for å gyse. Haha. Klart å trille lama ned. Og se, map. Okay, det er okay. Missions. Eller vent. Ja, det kan jeg gjøre med en gang. Ha! Det var to, det. Så der. Hei! Nå det er Swaggedy swag! Eller, altså map. Først vil jeg til Kjell. Lurer på åssen krigene blir etter hvert, i hvert fall. Skal se hvor lenge vi har holdt på nå, dere. Nesten 4 timer. Wow. Eller kanskje jeg burde ikke denne siden ha kommet på en engelsk, egentlig, siden det er no. Wow.
Sorry. Ja. Og så. Okay. Maximum. Dette, sånn der. Strere den. Bare finne ut hva jeg skal gjøre med. Faen, potet. Førti, 47. Huh. So now my items. So that. Ja. Det gjør jeg faktisk. Okay. Altså, jeg får selge ting, jeg. Det jeg ikke trenger er... Eller bare for å fikse den, eller bare, nei, jeg selger den, ja. Få penger, cash, cash, cash. Den, selger. Her. Selge den. Bare selge unødvendige ting som vi ikke behøver av inventoren min. Så det er så mye rart som finnes i inventoren. Skal vi se hva det som skjer overalt da. Får meldinger og ting. Yay. 50 utenom markedet. Sånn, da. Da skal ting kjøres.
Ganske greit. Skal vi se. Så Sun Destination Olivia Transportation Freight. Sun. Hvor mye ble det på? Station fee 300 og Ja. Nei, skal du Så hvorfor får jeg ikke sendt ting? Altså, den, send, destination, ikke Heidi, men Olivia, freightwagon. Ja, ok. Altså, prøve igjen da. Sende. Vi sender 4. Okay, here has. Sitt der. Mountain min, der var du. Feil ting. Den er helt full. Ok, sånn. Da har Lama fått allting. Sånn. Inventory, ja.